Høsten 84 så dro Finn sammen med Hans Christian Doseth til pakistanske Himalaya for å forsøke å bestige østveggen på Great Triangle Tower på ca. 6000 meter. Hvis de klarte det, så ville det være en av de største klatrebragdene som var gjort noen gang. Hans Christian Doseth var jo på den tiden regnet som en av de aller fremste klatrerne i Norge og internasjonalt også. Når det gjelder den type ekstreme klatreprosjekter, så øker risikoen ganske betydelig. Klatring er farligst når man er nybegynner, og når man er kommet så langt at man har blitt så dyktig at man har muligheten til å komme noen vei på den type seriøse klatreprosjekter. Mer enn to uker i veggen. Matrasjonene begynner å bli knappe. Det er ikke nok proteiner til å få alle fire på toppen. En avgjørelse blir tatt. De to andre klatrerne, Stein P. Åsheim og Dag Kolsrud, må snu. Finn Dæhlie og Hans Christian Doseth fortsetter. Hans Christian og Finn, de ble fotografert på vei opp til toppunktet på Great Triangle, så det er ingen tvil om at de nådde toppen. Men et eller annet skjedde på veien ned. De falt fra et eller annet sted, sånn cirka en tredjedel ned i veggen på returen. Og hva som har skjedd, det er jo bare noe man kan spekulere på. Men det mest sannsynlige er jo at et eller annet fest har øket. Så de falt begge to. At de var... De falt i hvert fall og omkom der nede.